Når du skal vaske motoren på bilen din, så det tre ting du skal tenke på. For det første så må motoren ikke være varm. Pass på at den helt avkjørt. Og ikke stå i sola når du vasker bilen. Da går det veldig greit. Og så det noen biler, nye biler veldig godt tildekt. Men du ser her sånn, så ser vi dynamoen ganske lett tilgjengelig. Pass på at ikke du spiller vann rett ned der sånn. Bilen din åpen, også litt eldre biler har ganske åpne elektriske komponenter. Ta plastfolie, og så surre godt rundt, og så ikke spill vann direkte på der sånn. Når du skal velge vaskemiddel til å vaske motoren med, så det viktig at du velger noe som ikke for sterkt og bryter ned ledninger og pakninger og sånt nå. Så velg et mildt avfettingsmiddel, eller et spesialmiddel for motorvask. Det første du begynner med, det å fjerne løv og eventuelt barnåler og sånt, og alt løst bøst som ligger. Og når vi vasker motorrommet, så det alt under panseret. Så husk på under panserlokket, begynn å spraye på her sånn. Og her det jo veldig fint nå etter vinteren spesielt, å få løsne opp alt salt og asfalt og gruserett og sånt, noe sånt som tetter igjen ventilasjon og sånt nå etter en tøff vinter. Så legg godt på med motorvask her sånn. Og her sitter jo dynamoen, så vi litt forsiktig, sprayer ikke rett inn i dynamoen, men får på alle komponenter rundt her sånn som skitten sitter. Og det viktige nå at kjemien får tid til å virke. Og mens den gjør det, så tar vi fram et par koster, en litt stor radiatorkost, også en litt mindre rund kost. Og så hjelper vi til der hvor vi ser at skitten sitter litt ekstra godt, og bare hjelper til med å få løsnet skitten. Det viktig å vaske motoren for å forebygge feil som kan oppstå i bil, og spesielt i motorrom da, med elektriske feil, og som kan medføre motorstopp på bilen, og i verste tilfelle brann. Spesielt etter vinteren det viktig å ta en motorvask og få også bort den saltlaken, som også en medførende årsak til at du kan få elektriske feil. Når vi nå skal spyle, så bruker vi lavtrykk. Bruk hageslangen din. Ikke bruk høytrykken ned i motoren. Og så passer du på at du ikke spyler direkte ned i sånn som dynamo og elektriske komponenter. Og det som hovedmålet med skyllinga nå, det at vi skyller bort kjemikalene, så vi skal ikke være tett på, ikke spyle, vi skal ikke jobbe med slangen. Og så la du merke at jeg har holdt slangen i bevegelse hele tiden. Ikke hold den stille og spyl et sted, men hold den i bevegelse hele tiden, da går dette veldig bra. Hvis noen vasker motoren feil, så kan man jo i verste tilfelle risikere at du får noen defekte elektriske komponenter som dynamo, starter og styrenheter. Det kan jo medføre en del dyre kostnader, alt fra 2000 til 30.000, 40.000, men det skjer jo i svært få tilfeller. Men du usikker når du skal vaske motor på hva du skal dekke til og sånt, så går det an å forhøre seg enten med et verksted eller et bilpleiefirma for å få råd hvordan du skal vaske motor. Og nå kommer det et lite triks nå helt til slutt. Nå tar jeg og sprayer på noe som heter Vineland Rubber Care, som en gummi- og plastfornyer. Det ene at dette tar bedre vare på slanger og pakninger og sånt nå. Men det andre som minst like viktig, det at det gjør jobben mye lettere neste gang. For nå blir dette på en måte som å polere motoren din, og det skitt og sånt, den fester seg ikke så lett. Og så lar du dette stå nå så tørke et kvarter 20 minutter, så dette ganske smart å gjøre i forbindelse med at du vasker bilen. Bare lokker du ned panseret her nå, så vasker du resten av bilen, og når du ferdig med dette da, så det bare å tørke over, og du har en helt ny motor.